President, i nysaldert budsjett for 2019 så anslås bruken av oljeinntekter til 234,6 milliarder kroner. Det tilsvarer 2,8% av kapitalen i Statens pensjonsfond utland ved inngangen til året. Det strukturelle oljekorrigerte underskuddet i 2019 er dermed 4,4 milliarder kroner lavere enn anslått i nasjonalbudsjett for 2020. Budsjettimpulsen anslås til 0,4% i 2019. I nasjonalbudsjettet for 2020 ble budsjettimpulsen for 2019-budsjettet anslått til 0,5%, altså her også en nedgang. Statens netto kontantstrøm fra petroleumsvirksomhet anslås til 254,5 milliarder kroner, og det er en reduksjon på 31,3 milliarder kroner fra saldert budsjett, og begrunnes blant annet med en lavere oljepris. Så, president, er det fremmet et løst forslag i dag, og det er rett og slett fordi vi har oppdaget en tallfeil. I statsbudsjettet for 2020 så foreslår regjeringen å utvide veibruksavgiften til å ikke bare gjelde biodrivstoff som omfattes av omsetningskravet, men til å omfatte alt flytende biodrivstoff. I forslaget så ble avgiftssatsen på bioetanol satt ned til 2 kroner og 37 per liter. Dette reflekterer det lavere energiinnholdet i bioetanol og er reelt om lag på nivå med avgiften på biodiesel. Flertallet påpekte at omsetningen av biodrivstoff i 2019 ligger an til å overstige gjeldende omsetningskrav, og at utvidelsen av veibruksavgiften derfor kunne føre til en redusert omsetning av biodrivstoff i 2020. På denne bakgrunnen så vedtok Stortinget å utsette utvidelsen av veibruksavgiften til 1. juli 2020, og at regjeringen ble bedt om å øke omsetningskravet på det samme tidspunktet. I den tekniske gjennomføringen av utsettelsen er det ikke tatt høyde for den reduserte avgiften på bioetanol som lå inne i regjeringens opprinnelige forslag. For å realisere flertallets forutsetning om at utsettelsen ikke skal ha noen virkning på provenyet eller pumpeprisene sammenlignet med regjeringens forslag, måtte satsene på bioetanol derfor reduseres i tråd med regjeringens opprinnelige forslag. Og med det så vil jeg gjerne ta opp det forslaget, president, og siden det kanskje er siste gang på talerstolen, ønsker både komiteen, finansministeren og presidenten en riktig god jul.